Arnie og Trude går inn i dyrebutikken. Velkommen til Playboy-butikken. Hva skal det være? Ah, det står dyrebutikk på skiltet! Ok, vent litt! Velkommen til dyrebutikken. Hva skal det være? Samme kan det være! Den hunden? Ja! Det blir 1000 kroner. Her har du penger fra. Takk. Arnie og Trude går ut av dyrebutikken og hjemover.